Hallo, mitt navn Inspektør Torgersen. Jeg har fått beskjed om å dra til Statoil Kvikne for å finne en mulig kriminell handling. Jeg har tatt med meg kamera og filme hva jeg har opplevd. Det ser tilsynelatende helt normalt ut inne på stasjonen. Men hva? Er det ikke daglig leder som ligger der i en blodpøl? Hva i verdens dager kan ha skjedd her? Her trenger jeg litt deres hjelp. Jeg har drevet litt research, og vi har funnet frem til 4 mistenkte. Mistenkt nummer 1, avisbudet. Avisbudet kommer til Statoil Kvikne hver dag. Er bestandig blid, høflig som bare det. Men er han egentlig litt lei av å drive levere aviser til denne rare stasjonen der på fjellet? Vi er mistenkt nummer 2, rektoren på skolen. Han har stadig pratet om hvor dyr denne snusen er. Kan det være han som er den skyldige? Vi har mistenkt nummer 3, salgssjefen. Er det salgssjefen til daglig leder som er lei av alle disse morsomme påskuddene fra daglig leder? Vi har mistenkt nummer 4, daglig leder av nabostasjonen. Er det nabostasjonsdriveren som ønsker å utvide litt av sin territorium og få en stasjon til? Jeg vet ikke. Vi får ta en liten oppsummering og prøve å finne frem til hvem dette kan være som er den skyldige. Nummer 1, avisbudet. Nummer 2, rektoren. Nummer 3, salgssjefen. Eller var det nummer 4, daglig leder av nabostasjonen? Ja, her trenger jeg virkelig deres hjelp for å komme frem til svaret. Husk å svare innen langfredag. Vil dere legge ut fasiten og svarene dere kommer med på lørdag, påskeaften.